Ja, god dag og velkommen til møte som er nettvarpet ur Ebenezer i dag. Vi byrjar vi som sannsjonen og at byrja vi her. Og det er alltid godt å kunne byrja vi Jesus. Bare tar vi byrja et nytt år og jeg tar vi byrja nytt an det. Og Jesus sangren sies det så vel og at byrja vi her. Og også at enda vi Jesus. Og det er så godt å kunne byrja og enda og hava Jesus vi. Vi gjøkken dagen og gjøkken liv. Vi får halte av fram via Sintja, og Sintja endelig vel vi her hjemme. Vi får Sintja Sintja nummer 115, og nødvendig sang på Guds folks, og en kross tar neld til Jesus. Og det er det som vi kommer sammen om, det er om Herren Jesus, hva han har gjort for oss. Kan vi now
Jeg går fægir, vi takkar der fyrir at vi kunne samlas her. Vi hesar løt og her, rundt om. Vi bare noe få her, fysisk, men takk fyrir at vi kunne samlas av netten og synge om det og høre årtut, og låte årtut sammen her. Og vi ber for så løt at hun må sikna sangen, spille og sikna til år som vi har bo herre, kjød og innkvart visdom, styrke og år fra det her. Sikna kvann ønstakan som lustar herre, og sikna årtut til kvann ønstakan av oss. Vi takkar der fyrir at du døy fyrir oss, fyrir å frelse oss, og at vi ikke skulle være høymatja til her i himmelen. Vi atler er for alt som kommet til trygg for at Herre Jesus sikna bådskapen. Fægir i Jesus er navn. Amen. Vi talte av fram via Sintja. Og vi takker 2 kår. Han røpte fullkjørst. Han har sikra til nummer 135. Og så 18 takker vi nummer 1238. Hvor en dag vår verur vi gode bedre enn vi gjør. Han røpte fullkjørst, han hever sikra. Satans valgte bråte, myskor skjer og flutja meg, Jesus er Herre. Og halleluja, kongarna kongur, ja vinner han er. Han røpte fullkjørst, han hever sikra. Satans valgte bråte, myskor skjer og flutja meg, Jesus er Herre. Og halleluja, kongarna kongur, ja vinner han er. Jesus er Herre, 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 i vil og i ved okkara. Han røpte fullkjørst, han hever sikra. Satans valgte bråte, myskor skjer og flutja meg, Jesus er Herre. Og halleluja, kongarna kongur, ja vinner han er. Hvor ein dag vår verur, vi gode bedre enn du gjør. Samfella vi honom, kjærskudar vi forstår. Jesus frelser værar, og etter honom bøye er. Hvor ein dag vår verur, vi gode bedre enn du gjør. Hvor ein dag vår verur, vi gode bedre enn du gjør. Samfella vi honom, kjærskudar vi forstår. Jesus frelser værar, og etter honom bøye er. Hvor ein dag vår verur, vi gode bedre enn du gjør. Så hører vi Ingvar Petersen til alle. En annan för välkommen och detta möte till oss här i Ebenezer i dag. Vi gläds att vi kunde samlas om inte annat hänt hatt och vi vånar Herren signa lötna till oss öll. Jag ska föra läsa ur första Thessalonikerbrevet kapitel 5 och vers 14 till 24. Första Thessalonikerbrevet kapitel 5 vers 14 till 24. Vid amena tikkum brører, avværet hei i ytla skikka seg, trøst i henne motfallene, tætje tikkun av henne veiko, vere tålen vi ødl. Suttje til at ønsken løner nega ilt vi ytlån. Nei gjer tikkun omæg for i alltid å gjøre det som godt bæg for mot øron og mot i øron. Vere alltid glægir,
bi utan uihalt, tatsu i öllum føren, til vilje Guds vi tikkun i Kristi Jesus. Sløtj ikkje andan, vanviri ikkje profetiska talo, nei røyn i alt og hev hitt gåa etter. Halte tikkun fra öllum ytlun, kusse til så ser ut. Og han sjolver, god friarins, heila gjer tikkun, öll som dit og måtte bei ande, sal og likam tikkar være varva et fullkommen, avlastande i öllum, og i kom og herre okkara Jesu Krist. Trofast han som kallar tikkun, han skal gjera til vi. Jeg husker som vi leser jøkken hetta brevet, 1. Thessalonika-brev, at i måte endan av brevet så kommer Paulus viser i aheidan, viser i ameningene. Og samtidig som hender ameningen, eller hender aheidanen kommer, så det lukket som et lyfte fra god i eisene, som hever vi okkara heilagjøringa gjøre, som hever vi at god sier at om du huksar hese tingene, og leder hetta virka i løyve tøynon, så skal virka i tøynon løyve. Det så Paulus kommer ved en oppskrift og i endan av som brevn til hvordan god kan være stårer og virka i løyve okkara. Han byrjar vis i ameningene, og han enda ved lyften, men mitt i midten her kommer han vi tjei aheidan om lukka som den oppskriften som vi kunne leve etter. Han nevner dette, veri alltid gled, bi utan uihalt, tatsu i öllum førun, sløtje ikkje andan, vanveri ikkje profetiska talo, nei røyni alt og hev gå etter, og halte tikkum fra öllum ytlum. Jeg også særlig troi av tingene, det første og det sørste som hever vært alltid glede og halte tikkum fra öllum, ting som har vi, gos vi lever i okkar samfunnet vi herran. Bi utan uihalt og tatsi öllum hever vi okkar bønarliva gjer. Men det særlig hine troi som hugsi om hetta som sløkk ikkje andan. Vanvir ikkje profetiska tale, nei røyni alt og hev hit gå etter. Da jeg leser i årene hetta røyne alt og her vi gå etter, så hugsa jeg, hetta kan så i öllum føren ikke meines vi, at vi skulle røyne alt her i løvnen. Og så det som godt, det gjør vi oppatt og lade hinne tingene færa borster. Gjør det vi det, så hadde vi røynt nekv ringting. Så hever ikke vi a røyne alt a gjøre, men jeg trykker vi at hette hever nekva vi a røyne andan og røyne åre, røyne til profetsko talene. Så om man omskriver dette sinter, så kunne man sagt, andan sløkker ikke, profetatal og vanvir ikke, men røyn andan og røyn profetatal. Røyn det. Vita om det heldur, kanna om det sannhet, og vita hvordan det og i tøyne liv. Da jeg husker at han har så i eisen hetta, hva er måneren at sløtja, stande moter og røyna, det er årene som har brukt her. Vi vet i evangelien og Matteus og evangeliet tar i Herren vær og middelen sitt folk i Israel, så gjør til han underversk, og nøkker av sin underversk var at han rek ytler andar ur folket. Hetta var et underversk som var et krav til Messias, et krav som visste at dette var han sanne Messias, og fariseerne og tar skriftlærte skulde etter forsøkene og sagt, ja, så hese Messias, men heldre enn til så sa det der nei, det som han gjør her til at han reker ut ytler andar ved Beelzebub, det vil si vi Satan selv, og tar brøtte reglene her. Og Herren vender seg til der og sier og sier, til spotta hele andan, til standa honom imot. Men ikke vil alvarsam søk som vi leser om her i Matteus 12. Men så leser vi eisen om en rettelig milda seg og i Apostlesøvne 6, om en mann som Ananias, og kone hans Safira, som vi kanskje gåar i atlan i byrjan selte sina og yngste a djeva hetta til apostlanes, til a boide utemiddel folket. Andre hadde gjørst det samme, men det som så hendte til at de djeva hetta og sia at det alt som de finko fyrir okna, og tog så hilde de neka til sin sjølvan. Og søvan heldur av fram, og de var dømt til, som Peter sier, til likva fyrir heilig andan. En så einfalt søk som handan. I baven hesson føren så stod det moter andan. Vi vet eisen i Efesusbrevet kapittel 4 og vers 3 og her stender vold det ikke andan og sorg. Og det stender i tog hatt i at man lever et liv i synd og man volder
andan og sorg. Og så her i 1. Thessalonika brev kapittel 5 heter at sløtja heilig andan. 1. Korintia brev kapittel 6 og vers 9 stender heit okkun tryggvande at heilig anden bor i okkun. Da stender vi vite at det ikke er likam tikkar i tempel heilig andans som utikkun og som tid heva fra gode og at tid ikke tikkar egnu. Det vil si at heilig anden bor i okkun. Efesus brev kapittel 8, vers 13 og 14 sier at i hånden hava eisen tid, ta i ditt hård i år sannleikans evangelium frelse og tikkara, ja, og i hånden hava eisen tid, ta i tid kom til trygg, finnje til innsikle heilig andan som lovar vær. Han som var pantren arv okkara, at oknarfolk hansara skal være endur løst, durde hansara til prøys. Det vil si at anden bor i okkon tryggvand. Han tidsi bostad i okkon, og verleikjen sjølt om jeg leser i årene her, sløkker ikke andan, verleikjen at anden kan ikke sløkna, anden kan ikke bliva til åndsjes. Men jeg trykker det som Paulus taler om her djevst via køva andan. Djevst via halda andan og nirre. Djevst via at binde han såleis at han ikke får virka såleis som han eier av virka og i løyvi okkara. Og da jeg hukser om hetta, så hukser jeg om hvordan man da så ikke ut her som anden køvd, her som man ikke får løyvi av virka. Det noe såleis som ganske døme det, eller det ganske helt ørvise? Og til kjøttet sutt i skriften at det ikke akkurat så som jeg hukser alltid. Korint et øyelig godt døme. Korint var kanskje den samkomman her som mest andalige gaver var brukt der. En ekvelig intellektuell og virken samkomman til det kom til ting som var gjort. Og til så sutt vi det øyelig greit. Det heter ikke noe vi til andalige løy vi gjør. Så aktiviteten ikke det som viser om det andalet eller ikke andalet. Anden som bor i her og mer kan ikke slakna, men andre og vi sjølve kunne køve og gjøre til at han ikke fer til rom som han eier og lever i okkara. En så kjente med i skriftene som Timoteus var og i samme vanda, og Paulus skriver dette til han i 17. Timoteus brev kapittel 8 vers 6. Han sier han, i minne til å at du kveitjer atter å til nøye gav Guds som utar vi avlegging handa møyne. Det vil si at Gud har givet henne en andelig gav, han har givet henne noe som han skulle bruka. Og hvis medveren som mange av okkon eisene kan skal halde atter. Vi føler ikke dirve. Vi har ikke allit og anden vi rångt i køvtur. Jeg tykker det heller ikke så nek og øvelse tar man hoksa med til å standa profetatall i måter eller åregods. Det henger nek sammen vi heter anden og åre. Vi sutja eisne av jødaner ta Jesus være folk ståe åren og måter og ta være tilvita. Og tog få dere vite at de standa åren og måter. Og som leis her i 1. Thessalonika brev kapittel 5 vers 20 her kan man vannvira år. Hva det som munren og at røyna andan, røyna året og at køva og standa måter. Samkomman i Thessalonika var en helt særlig samkomman. I halte at når man leser søven om henne, så er det ofte gjørs og man ser at det nyer av samkomne Thessalonika. Jeg vil lese i årene og i Apostelsønnen 16, da Paulus er ferdig i Jøkken Thessalonika, han utkorder ur bøynen. At da han kommer til Berøa, så skriver Lukas dette om hese støvet, der sier, hese var meira ratthoksande enn hinner i Thessalonika. Der tog om åter åren vi atler velvilt og rannsaka i dagliga skriftene for jeg sutja om hetta vær så. Og hese i årene har kanskje haft avvarskan og i okkara samfunnet at vi har samkommer som eiter Berøa, men onka som eiter Thessalonika. Men hese i årene var ikke peika i samkommene i Thessalonika. Hese i årene var peika i synagogene i Thessalonika og synagogene i Berøa. Og jeg tykker vi at han samkommer som Paulus skriver til, da han kommer til Korint, og han skriver til i Thessalonika, han samkommer som språten opp ur til bølge her, som var så her om at Paulus har vært en særlig samkommer. Hette vært særlig folk. Bare til hine stod som jeg om måte, så merket det ikke at de gjør det, de som kommer til trygg. De har skilt seg, skilja fra fjöldene, og har vært folk oknar folk Guds a gjør, og til sast, man vil se det.
Att standa andanon og att standa åren og måte råkne vi merker ta sama og i munnen hoheime. Etla, i minsta lei ikke så store munner at du. Og hugsi atra av gamla testamentet vi ikke etter fyrirtreden om hvordan man skulle skilja hetta året og hvordan man skulle vite om det var satt eller ikke, da man hugsa om profetåret, så vidar vi at det 5. Mosebok, kapittel 13 og 18, her tåsat om profetene, at der kommer vi profetskon året, og at om det hendte, så var det profeter, var det ikke, ja, så blev det steinar, det ble straffa. Og i Nødja testamentet har vi suttet da, og i døven apostlarna, så suttet vi at Johannes skriver hetta i 1. Johannes brev, kapittel 4, vers 1-4, her skriver han hetta, av hesom kjenna til andagods, ein og for andi og jottar Jesus som Kristus, komnan i holde, fra gode, men ein og for andi som ikke jottar Jesus, ikke fra god. Det vil si, jottar til god himmelsens, god skaparens, altså skapar i heimsens, tog hold og kom og bo i middelen okkara. Han som jottar hatta, til ein ratter ande, sier han. Og i det, hava vi år Guds, vi hava størst innlid, vi hava hesi år som god har innblåst og jøkken hansara apostlar og jøkken profetene og det som skriver Og vi kunne lese hetta og det, og vi kunne granske hetta, og vi kunne teka det til okkon, og vi kunne vurdera hvordan hetta skal skiljast. Og imisk det kanskje hvordan imisk skilja det, men alt i alt så det hetta at hitje etter døy, og granska det, og liva det, og røyna at få tabors urtøy som stender her, ikke det som vi vilja køyra bors urtøy, køyra ut det. Jeg husker særlig om det som Jesus sier om Matteus 6, da han tåser om at av avvekste kjennes profeteren. Og tror avverst at om man hikker etter tog av avvekste kjennes profeteren, så det ikke hvordan jeg troe profeten som var avveksteren, men det hvordan løyvet av profeten var som var avveksteren. Det vil si at har jeg vidt vurdere året som kommer ut ur munnen i okker, så det ikke hvordan jeg folk kommer til omvending i jøkken til som jeg sier, men det løyvet som som skal hitjast etter. Og somleis det såleis Paulus eisen tåser om, han tåser om året, hvordan området hvordan han lærte, og ta han i Apostlesøen 20, lærer her ur Efesus, og han sier hetta i vers 18, han sier til vita hvordan for min hever vært i mittlen tikkar alla tøyna fra fyrsta degi kom til Asia. Og i vers 20 sier han hetta, til vita at jeg ikke helt i atter nek av tøy som tikkun kunde være til gagn, men kun gjørst tikkun til å bæge av samkommo og i husen. Det vil si at Paulus sier, hikk etter meg, i stand i 18 for det som jeg har lært tikkun, og hikk etter meg at jeg ikke helt i atter av tøy som jeg har skilt ur hessen underfotl året og god til å åpenbære meg, til jeg vil båre tikkun. Og så legger vi til sammen ved tøy som vi sutja i Apostlesøen 16, som vi lås i åren, hvor han tåser om teir oppi røa. Teir var meira ratthoksande enn hinru i Thessalonika. Teir tåk og motoråren vi atlar velvilt. Men så stender det og rannsaka av dagliga skriftene for sutja om hetta var så. Det er ikke underfullt som å sutja en bibellærer som Paulus gledast over at de som lurste etter det og teka vidtøy, de kanna det om det virkelig så. Det tar han ikke bare på det som han sier. Hva taler dette så til moen i det, og hva taler dette til okkon? Hva merker dette at røyna andan utan å køva og vannvira? Jeg tykker at det viktigste at vi som tryggvande bruker okkara evner for Herren. Bruker okkara nøygav som god hever givet okkon. Og i Jebsbraun kapittel 5, vers 18, her sier han hetta, lete tikkun fytla av andanen, så det taler kors vi annan. Lete tikkun fytla. Atter rettelig abstrakt hodtag. Men Kolossebraun kapittel 3, vers 16, her tåser han nastan akkurat det samme, han brukar bare et annet år her. Han sier, lete i år Kristusar byggva rykliga mittlen tikkara, så det de ötlun visdom kunne lære og amena kvann annan. Det vil si, han sitter stein fra fytla, lete tikkun fytla av andan, lete i år Kristusar. Det vil si at hette a lete seg fytla, hever vi året a gjerra. Det hever vi år Guds a gjerra. Vi er filter av årene.
Så enda anmenningen som jeg halte av Paulus vil, og han skriver i enden av brevnen, hese tingene som han lukker som legger av deg, enda anmenningen underfull å hukse om. Det har vært hukse om at vi skulle ett. Det første som jeg hukse om å vira årgods. Å vira det som vi har finnet. Å bruke tøye på årgods. Det skal et forarbeid i livet vi årgods, og så bruker vi det. Jeg husker meg en om dette at om man leser til lakna, sjukrarokter frøying eller lærer eller pedagog, så det en rikva av firereiking, åren man kommer til å levere i sin liv. Innenfor byggevinna så ser man en bygning, og man vet at det størst fundament under bygningen, som kanskje ikke alltid sass så vel, men til området. Og såleis det vi akkurat liv, vi åregods. Årgods ikke noe vi kunne fære latt om. Årgods akkurat fundament. Årgods det vi bygger av. Årgods det som alt akkurat liv, lukka med ikke hvordan langt vi lever, skal være bygd av. Og tog må tog sitte seg av til år. Tog i livene brukes det på det, og i det så kan man kanskje også om, jeg merker til at man skal fære av en bibelskola, eller så akkurat sover. Ja, det kan være for somme, men det ikke det som jeg vil si all nøyot, selv om jeg vil på alle måter anbefale en i hverandre å gjøre det. Men dette å bruke tøy og på år, til å vire årgods. Det neste å ta året i alvara. Det vil si å leve året. Og vi har langt nevnt det i forhold til Paulus, at han sier dette til å søke seg av livet og middeltikkere. Paulus var båberen, to båberen av årene. Og tog ble båskapen som tog ber ångat bedre enn to båberen kan vise i livet tøyne. Paulus sier til å søke seg av livet og i middeltikkere. Ikke bortsett fra. Jeg vil ikke gå med fyrtikken. Jeg vil ikke leve et liv her og et annet liv her. Jeg vil leve i middeltikken. Vi frelst til å kunne leve i hesson nurant i underheimen, som man sier her stedet. Det okkar oppgave at løse opp her som vi Så sier han eisen, jeg vil ikke helt neka 84. Og her også nevner om her at ta som Herren og skriften utenfor hesarvetsj, utenfor ditt heim, og middelen til mennesker som du lever daglig, at ha et frutt liv at ta seg om Herren. Anker sagt, akkurat trygg en privatsak, men helt vis og jeg var tryggvann ikke en privatsak. Det noe som mennesker skulle suttja i livet. De skulle suttja Kristus. Liv og tekta i alvara. Og det seneste hos jeg heter å røyna til som vi lært i løsningen av skriftene. Jeg husker meg en gang om da vi leser skriftene og suttja noen sannlegger som torfer å skilja, hvordan greina vi der? Hvordan finner vi det av hva det menes vi? Jo, årgods legger årgods ut. Utlegg skriftene vi skriftene. Og det krevst ta at vi rannsaka skriftene daglige som var sagt om deg og i berøa. Så hvis vi kan summere dette opp, så det nemlig å kjenne og ikke stande mot til å kjenne skriftene, røyne skriftene og lette god virke skriftene og gjøre noe av liv, av livene. Jeg får lese atter vers 16-23 og vånande kan dette være sikning for dere ødel. Vær i alt gleder. Bi utan uihalt. Tatsje ui ødlom føren. Det vilje gods vi tykker under Kristi Jesus. Sløtt ikke andan. Vann vi ikke profetiska tale, nei. Røyn i alt og her vi gå etter. Halte tykker for ødlom ytlom gosset her så ser ut. Og så lyfte. Og han sjølver god friarens. Heila gjer tykker ødl som tid og måtte be ante sal og likam tykker være varvat fullkommen avlastnande og i kom og Herre okkara Jesu Krist. Prysa vi i hans navn. Vi skulle fara bia. Herre god vid, takka deg fyrir til karlaka. Vi takka deg fyrir at vi kunne saunast enda hent hatt Herre, og at vi kunne minnast deg at hun har golgata fyrir okkur. Vi takka deg fyrir Herre at vi har trutu, vi har sett okkar alit og at det, og vi blivit frelst her. Vi takkar deg fyrir at du ikke bostad i okkur, antet du bor i okkur. Vi takkar deg fyrir at vi har skriftene og ekna mali her.
Vi takkar deg for at i andre tøynen og i tjøkken skriftene kunne vi få velæring, glede og fri til som fer om alt vi har, som stender opp om alt vi. Vi takkar deg for, Herre, at du ber okken og arbeider i tjøkken liv okkara så som vi investerer i tøy som du vil gi okken her. Gjev okken avhalne og gjev okken hunker etter tøyne år og tøyne karlæka og til som vi suttje tjøkken år tøyt her. Virka til og gjørstun okkara og i tjøkken liv okkara til å be vi til om. Og sikna kvann einstakann som lustar her i det, og sikna kvann einstakann som her i det, og familier okkara her. Amen. Ja, vi får synge en sang nå til søgnast. Vi takkar der Ingvard for talene, og til det som velkjente solmeren til Line Sandell, brei verndar vanger tøyner, og Jesus iver med. Og det stenderne, ver to mot alt og i ødlån, min visdomor mot rå. Læt meg kvønte av folden, av nøye livet få. Og han nummer 804 i Norge Songbøk Gudsfolks. Så takkar vi for at det har lytt av, og ikke at det kom framvis av Herren og velsikna nødjar. Tackar vi för det.